Men I dag det tredje etappe fra Lyngdal til Kristiansand. Vi skal ha gutta I brud. Blir det samlet igjen mot slutten, så får vi prøve å skape et eller annet, skape kaos inne I Kristiansand hvis vi føten til det. Vi misset det bruddet som vi opprinnelig skulle være med I. Det var ikke planen. Så det var ikke godt nok der da. Da vi inne på runden, Kari. Sitter helt takk, alle sammen, mens vi sier det. Det jævlig bra. Synssykt bra. Når vi kommer til morgen nå, så det siste runde. Siste runde nå. Så I bakken her, som tar de poengene, klatrepoengene som vi trenger for å ta ved trøya. Det bra, det da. Hæ? Klatretrøye, den til Uno X. Markus Holger, Tommy Kjell. Lykke. Ha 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 ha.